gentlemen, please greet AHA! AHAs historie kan spores tilbake til da Paul Waaktaar og Magne Furuholmen vokste opp som lekekamerater på Manglerud i Oslo. Magne spilte keyboard, Paul spilte gitar, og sammen begynte de å lage musikk allerede på 70-tallet. Det var faktisk så tidlig som dette at introen til låta Lesson 1 ble laget. Låta kjenner vi i dag bedre som Take On Me, eller som Paul og Magne pleide å kalle den, Kykkeliky-sangen. På gymnaset dannet de bandet Bridges sammen med 2 medstudenter. Musikken var mørk og tung og lignet på idolene The Doors og Jimi Hendrix. Første album ut het Fakkeltog. Albumet ble finansiert av gutta selv, men uten noe penger til promo gikk det ikke så veldig bra. Magne og Paul følte etter hvert at de hadde høyere ambisjoner hva suksess angikk enn sine 2 øvrige bandkamerater, pakket kofferten og dro til London, et sted de anså som viktig å bryte gjennom. Frem i London søkte de etter bandmedlemmer i bladet Melody Maker, men ble skuffet da den eneste som viste interesse var en harpespiller, ikke akkurat det gutta var på utkikk etter. Etter hvert måtte duoen reise tilbake til Norge. Pengene tok slutt, men ikke drømmen om suksess. Tilbake i bandet Bridges møtte de vokalist Morten Harket, som sang i bandet Soldier Blue. Morten mente Bridges trengte en ordentlig vokalist og tok på seg jobben, selv om han tidligere hadde takket nei. Klarer dere å bli verdensberømt, tror dere, med all den hjelpa dere har fra plateselskap og manager og... Ja. Imidlertid ville ikke Morten reise til London uten ordentlige demoer, så et opphold på hytta til Pauls foreldre ble brukt til å spille inn blant annet Take On Me. Tilbake i London fant de på navnet AHA. Navnet fant de i en av Pauls mange tekstbøker, og da var både navn og medlemmer komplett. Etter nok en bomtur til London ble det endelig klaff. Tilbake i Øylandet fikk de omsider utgitt Take On Me, og selv om den floppet første gang, hadde plateselskapet fortsatt tro på trioen og satset enda mer penger på en ny lansering. Den 9. oktober 1985 gikk Take On Me inn på førsteplass på den amerikanske singellista Billboard Hot 100, og eventyret var i gang. Serier med hits på verdensmarkedet fulgte, blant annet The Sun Always Shines on TV, Train of Thought, Hunting High and Low, I'll Be Losing You, Cry Wolf, Crying in the Rain, og til og med titellåta til James Bond-filmen The Living Daylights. Det hele fortegnet seg som en eneste stor drøm, men i 1994 kom bruddet. Interne uenigheter gjorde det umulig å fortsette. Morten gikk solo, Magne dannet Timber Sound og Paul dannet Savoy. Derfra skulle det gå 7 år til de 3 igjen reiste AHA-flagget og slapp Minor Earth Major Sky. Med middels kritikker med salg og nevne kun i Norge og Tyskland valgte de likevel å fortsette, og i 2002 kom Lifelines. Med en utsolgt konsert i Royal Albert Hall viste gutta at det fremdeles er gnist i bålet, og Norges pophelter nummer 1 rir videre. Jeg lovte å slenge et smellkyss til en som hadde brukt uhorvelig mye penger på chatten. Selvfølgelig må vi være litt snille da. Håper det traff. Vi skal spille en ny video. Låta er for så vidt ikke ny. Den hørte du om her i min lille historie om AHA. The Sun Always Shines on TV, en av mine personlige AHA-favoritter. Nyt videoen og nyt låta.